Substantiv er navn på noe eller noen. Substantiv fellesnavn kan vi sette artiklene ei, en eller ett foran. En gutt, ei jente, et hus. I bokmålsordboka finner vi noen bøyingskoder. Disse vil vi finne igjen i noen av eksemplene vi tar. Jeg ønsker å finne ut hvordan jeg skal bøye ordet jente. Her ser du at det ordet har to bøyingskoder. Og vi får opp begge bøyingene når vi klikker på en av kodene. Det heter en jente, jenten, jenter, jentene, eller ei jente, jenta, jenter, jentene. Vi prøver substantivet gutt, og ser at det har bøyingskoden M1, altså en gutt, gutten, gutter, guttene. Substantivet fjell er et intetkjønnsord og har bøyingskoden N1. Vi kan bøye det på to ulike måter. Et fjell, fjellet, fjell, fjella, eller et fjell, fjellet, fjell, fjellene. Lykke til!